Jeg holdt på å si nytt bilde, nye muligheter, men det var samme bilde, så det kan jeg ikke si. Men vi skal si litt om det med hva som skjer i forhold til kartlegging, og litt om kvalitetskontroll og litt sånt noe. Det tror jeg er interessant, egentlig. Vi skal si litt om kvalitet på kart, og kvalitetskontrollen, og så litt på noen av de vanlige utfordringene som er når man er ute og kartlegger. Og kanskje litt om hvordan man kan eventuelt styrke kvaliteten i kartene. Der, som jeg sa i sted, så er det ganske mye debatt om kart og verdier, og hvordan man skal forvalte naturen basert på de kartene. Om noen tilfeller så forvalter man jo naturen uten kart også. I en god del tilfeller så gjør man faktisk det. Så i prinsippet så følger man da ikke lovteksten, men det er ikke alltid at det trengs kart. Da. Det kan jo være andre måter å få informasjon om naturen på. Du kan jo beskrive det for eksempel, og si at innenfor det området her så har vi en 4% av det, og 8% av det, og 12% av det, og 10% av det, og så videre. Så får du i hvert fall en beskrivelse av hva som finnes der, og så kan du fatte en beslutning basert på det. Da. Ikke så smart kanskje, for det kan jo bli stilt spørsmålstegn ved kunnskapsgrunnlaget. Da. Vi har jo sett noen eksempler på det, og i noen tilfeller så går ikke det så bra. Men ta den siste debatten, bare så tematikken er lufta. Jeg vet ikke om dere har lest NRK i det siste og sett debatten om kartlegging i skog. Så det som jeg egentlig var mest overrasket over som kartlegger, eller jeg har ikke holdt på så lenge, men jeg har 25 år på ræva som kartlegger, og det som overrasket meg, det var egentlig hvor like kartene var. Jeg var slett ikke overrasket over hvor ulike de var, jeg var faktisk overrasket over hvor like de var. Mens i NRK-artikkelen så var de overrasket over hvor ulike de var. Så dette er nok litt avhengig av erfaring, for jeg har gjort en del tester hvor jeg har fått med meg mange kartleggere og sendt de kartleggerne ut. Og sett hva som har kommet tilbake. Og sender du ut 10 kartleggere i det samme området og ber om å få et kart tilbake, så får du ikke 10 like kart tilbake. Du får mye større forskjeller enn det der. Så debatten i mediene var veldig rar da. Fordi det var jo overraskende like resultater. Spør du meg. Men det å sammenligne kart, grunnen til at man gjør det, er jo å få vite noe om hvor konsistent det kartlegges. Om det er avhengig av hvem du sender ut eller ikke. Så det er en ganske viktig parameter da, å få vite om kartene er bra eller ikke. Det får du vite ved å sende ut flere. Du trenger ikke nødvendigvis å få vite hva som er riktig, men du får vite hvor feilkilden oppstår. For hvis alle sammen har kartlagt blåbærskogen likt, så vet du at det er ikke der vi har problemer. Men hvis ingen har klart et hjørne med myr der, hvis ingen har klart å lage likt kart over myra, så har vi et problem med myr. Da må vi lære opp folka bedre. Vi må beskrive hvordan det skal gjøres bedre. Kartleggingen må foregå på en annen måte, og så videre, sånn at de resultatene vi får, kan stoles på av alle brukerne. For det er interessemotsetninger ute i naturen. Noen har lyst til å bruke, noen har lyst til å verne, noen har lyst til å se og gå der og oppleve, og så videre, og så videre. Og de brukerinteressene de må håndteres gjennom fakta. Og et kartgrunnlag det skal være et fakta, og da må det faktagrunnlaget ha tillit hos brukerne. Så det å sørge for at man gjør ting likt, og får like kart ut i andre enden, det er helt avgjørende. Så selv om jeg synes debatten er merkelig, så er det et interessant tema, fordi det viser hvor det går bra, og hvor det ikke går så bra. 2 ulike kart viser at det er diskusjoner om faktagrunnlaget. Og hvis det er diskusjoner om faktagrunnlaget, så kan man ende opp med forskjellig forvaltning. Da kan noen si at her er det ingenting, her skal det bygges. Mens noen andre kan si her er det masse, her skal det ikke bygges. Og den diskusjonen, den handler faktisk om kartene. Du kan ha avvik i typebestemmelser, du kan ha avvik i figuravgrensing, du kan ha avvik i antall kartfigurer. Noen lager mange kartfigurer, og noen lager få kartfigurer. Du kan ha avvik i variablene. Noen finner mye dødved et sted, mens andre finner lite dødved et sted. Og hvis det er mengden dødved som avgjør om det skal hugges eller ikke, så er det viktig at den som har vært ute har telt riktig. Så enkelt er det. Bra, Anders. Mens en person som har mye erfaring, han bommer lite. Det er det som vises der. Hvis du sammenligner kartene,
som for eksempel da skal være grunnlag for om du skal forvalte myr eller ikke, så ser du at det er forskjell på kartene. Da er det 3 kartleggere som har vært ute i et område, og så kommer de tilbake med 3 forskjellige kart. Den ene her har 526 polygoner, altså kartfigurer, mens den andre personen har 262 polygoner. Så den ene kartlegger mye mer detaljert enn den andre. De er ikke kalibrert på målestokk. Så en går rundt der og er veldig nøye med detaljene og kartlegger ting han ikke skal. En annen han går glipp av masse rart. Kartlegger alt for grovt. Så det å jobbe med personell, opplæring og sørge for at folk gjør det samme, det er viktig, fordi kartene krever tillit. Og tillit det er ikke noe du kan ta. Tillit er noe du får. Du kan ikke ta tillit. Noen i Russland og sånn, så tror jeg noen tror det, at du kan ta tillit. Du kan sikkert dunke litt vei i mølja hvis du har apparatet tilgjengelig, men i et demokrati som Norge så er tillit noe du får. Så det hjelper ikke å fremme sine egne synspunkter enda hardere overfor motparten. Du får ikke noe mer tillit av det. Det er kartgrunnlaget. Hvis man gjennomfører kvalitetskontroller for eksempel, og viser usikkerheten i kartene, så kan man bygge seg opp tillit. Eller hvis man generelt sett lager gode kart, så kan du få tillit av brukerne. En annen feilkilde, der var det jo stor forskjell i antall polygoner. En annen feilkilde er hvordan man bestemmer eller avgrenser polygonene. Veldig detaljert eller grovt, eller så det er naturtypene kan avvike, avgrense kan avvike, antall kartfigurer kan avvike, variablene inne i figurene kan avvike. Alt det har vi lyst til at skal være likt, og dette avhenger som sagt av erfaring. Så det er sånn at jo mer erfaring du har, jo bedre opplæring du får, og jo bedre dokumentasjon det er i systemet, jo bedre treffer du på naturtypene. Mens på avgrensinga, den er litt verre. Den er lett å få fin i starten. Da kan du bruke flyfotoen og se i flyfotoen og få ganske bra avgrensing i starten, men den er vanskelig å få lik i ettertid. Så de 2 kartene som jeg viste i sted og sa at jeg synes så ganske like ut, der er det jo avgrensinga som er problemet. Det er vanskelig å få den helt lik. Så de som skal gi oss tillit i de kartene, de må akseptere at det er litt variasjon. Men ikke alt for mye. Blir det for mye, så mister vi tillit. Så det er jo spørsmål om hva som er akseptabel variasjon, og hva som ikke er det. Ja. Så det er egentlig derfor man har litt fokus på kvalitet i kart. Det er at vi er avhengig av at brukerne kan stole på dataene. Ja, skal ikke si så mye om dette, altså. Det ligger en kronikk ute om det nå som vi skrev for et par uker siden, jeg og Rune Halvorsen. Dere kan jo se på den hvis dere er interessert. Så er jo kvaliteten knyttet til mange av disse, eller veldig mange ting som beskriver kvaliteten da, i et naturtypekart. Her har du 3 forskjellige kart. Så tenker jo kanskje noen at kart A har jo mye lavere kvalitet enn kart C. Vil jeg tro. Er dere enig i det? En påstand her nå fra Anders Bryn. Kart A er dårligere enn kart B, som er dårligere enn kart C. Det trenger ikke å være sånn. Hvis kart A er lagd i målestokken 1 til 50 000, så er det et toppprodukt. Det beste kartet som er i den målestokken. Og hvis målestokken fortsatt skulle være 1 til 20 000 eller 50 000, så er kart C et dårlig kart. Han har brukt alt for lang tid, kastet bort tid på å figurere ut ting som er helt uinteressant. Han følger ikke instruksen. Dataene er ikke konsistent med de andre dataene i kartsystemet, og så videre og så videre. Så det beste kartet kan godt være kart A hvis det er det oppdragsgiveren spør etter. Her er noen kriterier for gode naturtypekart da, som beskriver hva et godt naturtypekart er. Det skal være brukervennlig, og det skal være målestokktilpasset. Så skalaen, det skal være riktig antall polygoner. Det skal ikke mangle noe, men det skal ikke være alt for mye detaljer heller. Det er avhengig av hva man spør etter. Du skal følge den instruksen som du får når du lager kartet. Det skal selvfølgelig være pålitelig, og det skal være konsistent. Det skal ikke være sånn at der hvor det er blåbærskog et sted, kommer ut blåbærskog, og der det er blåbærskog et annet sted, sier en eller annen av dere at det er lågultskog.
Det har vært borti opp gjennom åra en del som prøver å på en måte legge litt føringer da, på kartene sine. Så det kan være folk som veldig interessert i natur, for eksempel. Det bor en liten miljøverner i oss alle som biologer, tror jeg. Men det ikke så veldig smart da, vet du, å legge inn, hvis alle som miljøinteressert og opptatt av skog, legger inn for eksempel i litt for mye verdifull skog, og så henter man ut statistikken etterpå, så vil det jo stå i den statistikken at vi har jævla mye verdifull skog i Norge. Da. Har vi det? Nei. Og de dataene som dere lager, de brukes til mange forskjellige ting. De brukes blant annet i statistikk. Så i Norge nå, så tror mange at vi har veldig mye seminaturlig. Vi har ikke veldig mye seminaturlig. Det bare en god del kartfigurer som alt for svære, fordi noen har vært veldig ivrige etter å finne mye seminaturlig og prøve å holde av arealet. Og du kan selvfølgelig tenke deg helt stikk motsatt også, at det noen som har interesser inn mot utnyttelse av naturen, som gjør det stikk motsatte. Som lager for små arealer. Det min telefon, eller? Alle gjemmer telefonen sin, og det ikke meg. Det heller ikke så smart av akkurat de samme problemene. Så som kartlegger så skal du forholde deg til instruksen. Og jeg skal ærlig innrømme at innimellom så det ganske tungt, da. Men vi satt til å løse et oppdrag hvor det står beskrevet hva vi skal, og da det vi gjør. Og de som ikke har skjønt det, de har ikke noe i en sånn kartserie å gjøre. Du må klare å skille dine egne private interesser fra det som et oppdrag i profesjonell forstand. Og det gjelder både de som jobber på næringssida, og det gjelder de som jobber på vernesida, og alle mulige sånne ting. Kartene skal ha tillit. Så de må være pålitelige, konsistente, nøyaktige, de skal være oppdaterte, aktualiteten skal være god, selvfølgelig komplette. Vi liker ikke kart hvor det høl i kartet. Plutselig kommer de til et område, så står det ikke noe om det området. Det kjedelig. Hva skal vi gjøre med det området? Da må vi kartlegge på nytt. Da. Så skal det være dokumentert og etterprøvbart og tilgjengelig. Selvfølgelig. Dette beskrivelser av gode kart. Og så skal de være intuitive. Da. Alle som har sett et sånt kart, de forstår med en gang hva det for noe. Et intuitivt kart. Et typisk intuitivt kart over naturtyper, det har for eksempel en fargekode som intuitiv. Da. Hvordan ser alltid skogen ut i naturtypekart? Den alltid grønn. Det en internasjonal standard. Dyrka mark, den alltid gul. Så lager rapporter i Norge, så det helt fantastisk. Altså noen som har rosa på dyrka mark og blå på skog. Blå jo vann. Vann har vi med blå farge i Norge. Og myr har vi blå med skravur. Det sånn det Så alt dette jo ting som man på en måte som letter bruken av kartene i ettertid. Da. Hvis man følger en standard og en kartografisk standard i det tilfellet her. Og så det mange andre standarder som man også bør følge. Jeg kan ikke gå gjennom alle de standardene. Men her ser dere to helt klin like kart. De kartene helt like. Det bare kartografisk forskjell. Så der har man valgt fargene på forskjellig måte. Og for brukeren så det alfa og omega. Så i drøssevis av rapporter så sitter det masse folk og lager sine egne sånne kartografiske ting da, som de kanskje synes fint for øyeblikket. Så det akkurat de samme figurene og sånn, det bare valgt forskjellig kartografi. Forskjellige smykkeverdier for de ulike kodene. Så i denne kvalitetskontrollen og tilgjengeliggjøring og alt sånt, så det massevis av spørsmål som må håndteres. Det kan for eksempel være minstearealet. Skal den figuren der kartlegges ikke? Eller ikke? På 1 til 5000 så skal den kartlegges. På 1 til 20 000 så skal du generalisere det bort. Så små arealer har vi ikke tid til å kaste bort tida vi på. I 1 til 20 000 så går vi bare forbi. Så står det selvfølgelig i instruksen og i veilederne så står det hva slags areal du skal gå forbi når du på 1 til 20 000. På 1 til 20 000 så minstearealet 2500 kvadratmeter. Så alle områder som mindre enn det, de skal du ikke kartlegge. Selv om du har lyst. Selv om du syns det hadde vært fint der, og det syns godt i flybildet, og den naturen så viktig, jeg må ta med den. Så skal du ikke. Du må eventuelt klage da, til oppdragsgiveren, hvis du ikke fornøyd. Ja da. Og så det drøssevis av sånne spørsmål som dukker opp. Skal du lage et stort polygon her? Eller skal du lage en sånn innbukning sånn som vi har her?
Skal du bare trekke linja over der, og så forsvinner den biten der, eller ikke? Det står det om i kartleggingsreglene. Og grunnen til at vi har de reglene, det er at vi prøver å få alle de som er ute til å gjøre det på samme måte, så at vi får tillit til kartene. Da må folk følge reglene. Det er mange som ikke liker å følge regler. Personlig så har jeg jo veldig stor autoritetsangst. Det er morsomt å si for en som er professor, men jeg har alltid hatt problemer med å akseptere andres meninger, sånn jeg vil ha lyst til å tenke selv og sånn, men når jeg er ute og kartlegger, så må jeg ta meg sammen. Noen har et formål her, jeg får følge instruksen da. Det gjelder alle andre også, ikke sant? Det er smart. Da får du konsistente kart. Selv om du kanskje ikke liker det, så blir det konsistent. Hvor høy presisjon skal man ha på linjene? Skal man lage et sammensatt polygon der? Det er jo to forskjellige typer der. Du har lavheia, og så har du noe rishei eller noe fukthei eller et eller annet imellom der. Skal vi sette på det? Lage en figur med to typer? Alt dette reguleres av instruksen. Og veilederne fra Artsdatabanken. Så det er spørsmål som må tas da. Målestoktilpasninga. Her ser du kanskje et eksempel på 1 til 20 000 kartlegging oppi der, og så 1 til 5000 på det store bildet. Ser du at det er informasjonsforskjeller da. Du får mer romlig oppløsning på 1 til 5000, dårligere romlig oppløsning på 1 til 20 000, men det går selvfølgelig mye kjappere å lage det kartet oppe til høyre der, enn det gjør å lage det til venstre. Så det er noe som oppdragsgiver må finne ut da. Så er det noen som har lyst til å bestemme selv da, hvordan de skal gjøre det. Noen har lyst til å ta med seg bare kartet ut. Æsj, flybilder er ikke tilgjengelig, vi driter i dem. Vi tar bare og laster ned noen kart, og så tegner vi polygonene på dem. Og der ser du de samme polygonene tegnet på et kart. Hvis du slipper løs sånne ting, så blir det mye, da blir det jalla. Det er ingen som klarer å lage et like godt kart basert på kart som de klarer på flyfoto. Så derfor så prøver vi som jobber med kartlegging å få alle til å bruke de samme metodene, det samme materialet, den samme instruksen, den samme alt mulig rart, for å gjøre kartserien konsistent. Så det er no-go. Så er det mange andre ting som kommer inn og påvirker her, da, som kanskje ikke, ja, det er sikkert mange av dere som driver med kartlegging, men det er en del sånne praktiske ting som dukker opp. Så det kan være kartleggingsområde, det kan være topografisk jævlig vanskelig. Utfordrende terreng da. Bratt og guffent, og kanskje det regner. Og kan det være dårlig materiale? Flybildene er i skyggeområder, du ser ingenting på dem. Det er helt bare fullstendig blackout, og innimellom så virker jo ikke GPS-en. Hvis det er litt dype daler og sånn, så vet du ikke helt hvor du er. Og så er det jo litt forskjell på oss. Noen liker å plage seg selv og synes mygg er moro. Andre synes mygg er plagsomt og liker å ha det tørt og godt. Det påvirker jo selvfølgelig kartene. Så alt sånn gjelder å prøve å kvitte seg med. Ja, dekning så er det forskjellige, for eksempel området oppe på Glofyken der, øvre venstre kart, er jo forholdsvis grei kartlegging da. Det er jo sånn walk in the park kartlegging, hvor du kan ha sånne kjempestore polygoner. Framdriften er fantastisk, og du går hjem og føler at du har gjort en god dag. Det gjelder egentlig bare å bestemme seg for naturtypen, og når du har gjort det, så kan du tegne ut et kjempepolygon. Mens hvis du er i Mandalen, den her nedre til venstre her, der hadde jeg kartlegging. Jeg skulle inn dalen der, og så skulle jeg kartlegge egentlig der oppe, og så startet jeg på feil side av dalen, vet du. Så jeg gikk på venstre side oppover. Og så måtte jeg snu, og kom aldri fram til det området jeg skulle kartlegge. For at jeg ga opp, for at det var så helt, ja det var plagsomt da, så jeg gikk tilbake igjen, og så tok jeg en ny natt i teltet opp, og dagen etter så gikk jeg opp på høyre siden, for der klarte jeg å komme fram da. Så sånne ting, det påvirker selvfølgelig kartene. Altså kartlegge det området der er jo hakket verre enn i det området der. Så brukerne, de må ha litt øye for hva de kan forvente å få ut ifra situasjonen, ut ifra terrenget, ut ifra området, ut ifra hvem som har vært der og så videre. For at vi ønsker at kartserien skal være konsistent, men 100% konsistent vil det aldri kunne bli av for eksempel sånne årsaker. Jeg har prøvd meg litt på sånn våtmarkskartlegging i Nord-Norge, og det er noen av de områdene sånn som inne i Reisadalen og sånn, så må du egentlig ha vader og båt hvis du skal komme deg fram, Børre. For det er bare sånn, du klarer ikke å gå. Jeg fikk heldigvis en korreksjon fra helikopter dagen etter da, for å liksom se om det hadde gjort sånn rimelig fornuftig ut. Men det er forskjellige utfordringer da. Og selvfølgelig materialet er veldig avgjørende. Har du gode flyfoto eller dårlige flyfoto? Kanskje hvis du har IR, infrarød flyfoto, så kan du bruke flyfotoene mye mer enn hvis du har dårlige svart-hvitt bilder.
Og så det selvfølgelig en del personlige ting som viktig å tenke på. At det litt slitasje på feltarbeideren og litt ymse hvor du havner opp i det systemet her. Og noen lar seg påvirke mye av det der, mens andre mer slepphendte på de fysiske egenskapene. Så spørsmålet jo hvordan vi kan styrke konsistenten, styrke kvaliteten. Og der har vi tenkt at vel, det mange måter å gå frem på. En av dem jo å etablere et system da, for logikk. Og et system for logikk det å lage regler. Det tilsvarende som vi har et lovverk i Norge. Det beskriver ikke alle ting som ulovlig. Det beskriver prosessene. Det et system et logisk system med regler. Så vi har lagd kartleggingsregler som vi ønsker at folk skal følge for å få konsistens i kartene. Og jeg ser et eksempel på reglene nå. Altså naturtypekart og egenskapskart har ulike regler for romlig overlapp av kartfigurer. For eksempel polygonavgrenset kartfigurer definert av kartleggingsenheter skal ikke overlappe. Helt enkelt, hvis du har en kartfigur med blåbærskog her, så skal det ikke være en figur som overlapper med den figuren, og som sier at det lågultskog. Det ikke mulig det. Enten så har du blåbærskog, og så kan du kanskje ha lågultskog her, men å la de to kartfigurene overlappe, og si at her det lågultskog og blåbærskog, det går ikke. Enten så det lågultskog, eller så det blåbærskog. Så det ikke lov i sånne kart. Men hvis du for eksempel lager et egenskapskart, så har du en figur med liggende dødved, da kan den godt overlappe med stående dødved, for det to forskjellige egenskaper som kartlegges. Derfor så står det i regel nummer 2 der, kartfigurer i egenskapskart, de kan overlappe romlig, dersom de kartfester ulike egenskaper. Så hvis du kartfester liggende dødved, så kan du ha en sånn polygon, og så kan du ha en litt annen polygon som overlapper med stående dødved. Men du kan ikke ha en polygon med myr, og så ha en polygon med skog som overlapper. Det ikke fysisk mulig. Så dette for å prøve å skape konsistens, for å gjøre det lettere for kartleggerne å vite hvordan de skal lage kartene. En annen måte å gjøre det på selvfølgelig å ha et system da, for å kalibrere alle kartleggerne. Opplæring og kalibrering. Det vil si at du og jeg, vi går ut sammen, og så blir vi enige om hvordan vi skal forstå ting, og så gjør vi det likt etterpå. Og øve på det. Hvordan vi figurerer, hvordan vi bestemmer naturtypen, og så videre, og så videre. Det må vi øve på. Det et fellesskap, det en kultur. Skal du få konsistens i kartene, så må du ha med deg den kulturen. Øve sammen. Praktisere sammen. Det kjempeviktig. Og derfor så arrangerer vi noen kurs, og Miljødirektoratet og Landbruksdirektoratet og andre, de har kalibreringssamlinger. Det kan aldri bli nok av det. Særlig når det mange kartleggere. Da kan du aldri få nok av det. Og så det jo å styre materialet og metodene som brukes. Prøve å si at sånn skal dere gjøre det, sånn får dere ikke lov til å gjøre det. Det ikke for å være kjipe. Det ikke noe sånn at det noen som har noen intensjon om å være drittsekk eller noe sånt her. Det bare det at vi ønsker at skal vi få noe likt ut i andre enden, så må vi organisere produksjonslinja. Det gjorde sikkert Henry Ford når han begynte å lage en produksjonsløype for T-Forden sin også. Han organiserte løypa og sørget for at det var system i galskapen, så at du får noe likt ut i andre enden. Og det gjør vi også. Så derfor har vi veiledere, og det satt opp apper med nedtrekksmenyer og så videre. Så må du følge opp folk i felt. Ha en feltansvarlig for eksempel, som koordinerer alle deltakerne. Og så må du ha en etterkontroll. Fortløpende kvalitetskontroll, det skjer hele tiden selvfølgelig, at du har en prosjektleder som sørger for at alle de som med i prosjektet og kartlegger får den oppfølgingen de trenger og gjør det de skal. Og så må du ha en kontroll etterpå også. For det kan utvikle seg forskjellige kulturer i for eksempel forskjellige firmaer. Et firma kan gjøre det på en måte, og så kan en annen firma i sin kultur etablere en kultur som gjør noe annet. Så da må vi trene på tvers av firmaene. Subkultur, og så kan vi selvfølgelig kurse både inne og ute, sånn som vi gjør nå. Det superviktig. Å ta med en inn, da, så det et ganske stort system, så må det bli litt kursing, da. Ganske mye kursing. Og så det å justere kursen basert på forskningsresultater og tester og kvalitetskontroller, så at det på sikt blir bedre.
En ting kanskje at, sånn som Theis nevnte nå i sted, at han har problemer med marin kartlegging. Ja vel. Vi lager noen foreløpige resultater og bruker dem så godt vi kan ut ifra den kvaliteten de har, og så prøver vi hele tiden å gjøre det bedre. Hvis du ikke prøver å gjøre det bedre, så fortsetter vi bare å repetere de samme feilene. Så derfor må du ha en kvalitetskontroll, for du må vite hvor feilene og hvordan du kan utbedre dem. Skyldes det manglende opplæring? Skyldes det feil materiale? Skyldes det dårlig instruks? Det enkelte naturtyper som mye vanskeligere enn andre? Kanskje myr viser seg å være dritvanskelig. Alle klarer skog bra. Ok, da driter vi å lære opp. Da bruker vi ikke noe tid på å lære folk i skog. Det fikser dem. Myr. Eget kurs i myrkartlegging. Det må vi ha til neste år. For der kniper det. Men det får du bare vite hvis du gjennomfører en kvalitetskontroll. Hvis du ikke gjennomfører noen kvalitetskontroll, så får du ikke vite det. Så må dataen ajourføres. Kart har et datostempel. Akkurat som osten i kjøleskapet, så har den en sånn best før-dato. Men ikke fullstendig uegnet etter den datoen. Sånn det med naturtypekartene også. Men de har en best før-dato. Det skjer jo endringer. Det klimaendringer, det arealbruk, det forurensning, det grøfting av myrer, hva som helst. Kartene må ajourføres. Norge har litt dårlig tradisjon der. Det ligger en god del kart ute som kunne vært ajourført. En del myrer for eksempel, som borte nå, som ligger ute i kartbasen og står der fortsatt som myr. Og så sitter noen og regner på hvor mye karbon det i myrene i Norge, og så den myra inkludert, når den ikke der. Og hvis det blir noen tusen myrområder, så blir tallene helt feil. Da må du ajourføre. Hvor ofte må du ajourføre? Så hvor dynamisk systemet? Da kommer målestokken inn igjen, vet du. Hvis du kartlegger veldig detaljert. Hvis du for eksempel tenker deg at du har en suksesjonsgradient, en variabel for å definere suksesjoner, og du har 10 ulike trinn der, så må jo kartene ajourføres veldig ofte. Fordi det går veldig kort tid mellom de ulike trinnene. Mens hvis du har bare 3 trinn, så kanskje kartet gyldig i 20 år i stedet for 5 år. Så hvordan du kartlegger avhenger av hvor ofte du må ajourføre. Dette må du ha tenkt gjennom da, vet du, før du setter ut oppdraget. Hvis du ikke har tenkt på det, så blir kartene fort utdaterte. Se på skogen for eksempel i AR5. Det utdatert, så det jomretter. Skogen det grønne. Skog alltid grønn, husk på det. Kartografiens grunnregel. Vann blått og skog grønt. Så det har de fått riktig. Men det har grodd igjen der. Så kartet egentlig utdatert. Nå skal det sies da at de har oppdatert kartet. Så hvis dere går inn nå, så får dere en ajourført versjon. Og det bra. Kartene må ajourføres. Og de må ajourføres avhengig av hva som registreres. Noe mer dynamisk enn annet. Så det avhenger av hvilket system du i. Og det må de som bruker kartene ta hensyn til. Kartene oppdaterte og ajourførte eller ikke? Å kartlegge seminaturlig, altså gamle kart over seminaturlig eng for eksempel, de kan godt være rimelig meningsløse nå. Hvis de ble kartlagt for eksempel for 20 år siden, og enga har grodd igjen, og alle artene ute, så det jo ikke noe seminaturlig eng der lenger. Du kan jo si det at du kunne restaurert den. Da. Det kanskje en frøbank der som du kan få opp igjen. Så hvis du hugger bort skogen igjen og begynner å bruke det, så kan du kanskje få restaurert den. Da. Så det kan ha en verdi allikevel. Ja, så uansett det behov for kvalitetskontroll, og poenget med den kvalitetskontrollen, det at alt det du gjør for å kontrollere kvaliteten, det skal peke tilbake til systemet og veiledning og instruks, sånn at det kan bli bedre. Systematisk kvalitetskontroll kan gjøre at kartene på sikt blir bedre. Fordi du vet hva du skal sette inn av tiltak for å få dem bedre. Om det opplæring, eller om det beskrivelsene av NIN-typen, eller hva det Ja, litt sånn av og på i Norge hvordan kvalitetskontrollen Og litt sånn av og på hvem det som vil ha kvalitetskontroll også. Det klart det vel egentlig ingen av oss som ønsker å bli sett så alt for mye kort av. Det jo naturlig det at du ikke har Det ikke noe kult å ha en som går etter deg og hele tiden forteller om det du har gjort feil eller riktig.
Det smaker ikke noe særlig godt det, men innimellom så kan det kanskje være greit å gjøre akkurat det på en systematisk måte. Selvfølgelig ikke sånn at noen går etter deg og korrigerer deg hele tiden, men at man får en systematisk overblikk over hvordan kartseriens kvalitet er. Så må du ta den runden hvert år. Sette seg penger til det. Hvis du ikke setter deg penger til det, så gjentar du feilene hvert år. De samme feilene hvert eneste år. Bare gjentas. Ikke så smart. Det er massevis av måter å sjekke folk på. Du kan prekvalifisere for eksempel. Du kan si det at du vil stille krav til de som skal ut, at de kan det, og så sjekker vi det. Det er en måte å sikre at de dataene som i ettertid da kommer inn er gode. Kan sende folk gjennom en løype og se hvordan de lager kart. Og så, hvis du har et svar da, så kan du se hvordan gjør de det i forhold til det svaret. Og så kan du si nei, på seminaturlig gjeng så må den personen der han må få mer opplæring. Den personen der han kan ikke figurere ut kartet. Inn og lære å kartlegge, figurere. Det firmaet der, de lager helt merkelige kart. De må ta en runde, ta seg en bolle og sette seg ned og lære litt mer, og så videre. Det kan du gjøre. Eller du kan la for eksempel folk kartlegge dobbelt, altså la det overlappe litt. Hvis du deler ut en flate som skal kartlegges, så kan du la det enten dobbeltkartleggere, så sende ut et annet firma for å gjøre akkurat den samme jobben. Så ser du om det varierer. Eller du kan la arealet overlappe litt mellom to personer. Den ene kartlegger A og den andre kartlegger B, og i et område midt i der så lar du begge to kartlegge uten at de vet om det. Da får du vite svaret etterpå. Hvor bra er dette egentlig? Så det er masse måter å sjekke kvaliteten på. Du kan se på flybilder. Du kan se på høydemodeller. Terrengmodeller for eksempel, sånn som viser om det går opp eller ned. Jeg gjorde en test for noen år siden og så på topografi i forhold til myr. Overraskende mye myr som lå i sånt terreng. På sånne rygger i terrenget. Det kan jo mulig være riktig. Du trenger ikke være professor i noe som helst for å skjønne at det ikke blir en myr oppe i kolle. Så at det er lett å få et visst inntrykk med forskjellige metoder på hvordan ting er og ikke er, om det stemmer eller ikke stemmer. Da må man gjøre det. Så kan man som sagt da flere kartlegge samme område, men man kan ta noen punkter og se om typen er riktig bestemt, for eksempel. Ta et utvalg. Dette er jo typisk også utvalgsundersøkelser. Det er typisk sånn at hvis du lurer på kvaliteten i et kartverk, så går du ikke rundt og spør alle. Du tar et systematisk utvalg. Og så stratifiserer du det på firmaer og personer og erfaring og litt sånn forskjellig, og så får du de svarene du trenger for å utvikle systemet. Oi, det gikk jo skikkelig fort og fint. Da var jeg på slutten allerede, men da blir det 2 minutter ekstra prat. Da. Men er det noen spørsmål, kanskje? Er det noen som lurer på noe ved kartlegging? Eller, jeg har jo bare snakket bitte litt om kartlegging. Jeg burde jo sagt mye mer. Så bare jeg er munnleser, så at jeg må se de som snakker.